Como é o nome que a gente tá vendo?
så snilt av deg å vente på broren din. Ja. Har du kjørt her før? Ja. Ok. Kunne du holdt den her litt? Skal du banke oss opp nå, eller? Ja. Hvorfor er det sånn Yamaha-virus på hånda? Ja. Nå har vi stått borte ved bilene. I 2,5 time har han hatt pause. Ja. Nei da, kjør i 2 minutter, så skal han pisse da. Ja. Skal vi stå inn i bensinkranen? Det jeg tror det er skytebaner. Det der, hva er det? Jeg vet ikke. Det er jo forsvaret sitt område dette her, vet du. Regner jeg med. Så, da har de bare laget noe til dette annet. Hvor langt kom den? 200 meter? Ja, jeg lurer på om, hei, Haslemoen, lurer på om det er lagt ned. Skal du kjøre først? Nei. Du kjører før meg, hvertfall. Hæ? Da kjører du før meg. Jaha. Hvor går du da?
her ute, her går det da her! Thank you.
til vann og drikke? Det sånn XL1-type. Nei, han BFF-en din, han trappet seg fra... Ja, så du at han svingte andre veien, eller? Ja. Jeg snakket med han. Mhm. Og... Dette ga den ikke. Sånn. Å, hvorfor ikke? Nei, det vet jeg ikke. Nyttparten har vært tirsdag 22. Hva sa du? Nyttparten har vært tirsdag 22. Og han ga det ikke mer fordi at han syntes at vi kjørte for sakte da, eller? Ja, kanskje. Dette han skal ha juling, skal han ha. Skal du ha pause? Skal du ha pause, spør jeg om?
Ja, det... Skulle hatt noen andre dempere. Åja, det slår for mye. Ja, den tar ikke imot en eneste dump. Nei. Jeg innbiler meg at du er rett i det her da på meg, vet du, så jeg bare kjører det. Nei, det feltet her har ikke vært i nærheten. Nei. Jeg merker alt oppe i armene og bein og alt. Jeg blir tørst, jeg. Skal vi se om vi klarer å holde følge med dem? Det tror jeg ikke vi gjør. Aha. Ikke hvis du fortsetter med alle de der smådumpa her. Aha. Da greier det ikke. Så det er de små tingene som er problemet for deg, altså? Ja. Ja, ok. Sånn på crossball så kommer jeg ganske fort over dem. Ja. Mens her så... Vi rekker den på en måte å slå. Ja. Før det kommer en ny.
Jeg tror han kan kjøre ned her. Kan det stemme? Det kommer i hvert fall en huskvarna kjørende her nå. Akkurat når jeg kom ut her. Jeg gjorde det. Ja. Nei, maka en sånn rød. Ja, det så jeg ikke. Nei, der kommer han der. Kommer han der. Jeg skjønte det at vi måtte ha kommet inn på begynnelsen igjen. Så jeg tenkte at vi må bare ta barnebanen tilbake.